Hei folkens, og velkommen til en ny episode av Oppdrag Futt. I forrige episode så var nok en gang dere veldig enige at et av målene mine som da ble scoret var da et montagemål. Det vil si at vi nå har fullført to montagemål av de 10 som vi skal da ha for å få fullført det fulle oppdraget da. Et annet oppdrag som vi har er jo da at vi skal score med keeperen, eller vi skal score 5 mål med keeperen. Og jeg har hatt noen muligheter allerede til å faktisk score noen mål med keeperen, men altså, jeg har fått straffer av som jeg kan ta med keeperen, og det har jeg klart å glemt å gjøre. Og det har dere sagt ifra i kommentarfeltet om, og det er veldig bra. Det er derfor kommentarfeltet er der, så det er bra at dere sier ifra, for at jeg klarer rett og slett å glemme av. Men i kommentarfeltet i forrige episode fikk vi også et veldig godt tips, og det var rett og slett å ta keeperen vår og så sette den som straffeskytter, sånn at han dukker opp da med en gang. Og det skal vi ta og gjøre. Vi går på spillerroller, går vi på straffer, og så setter vi da Joe Hart til å ta strafferen her, og så tar vi og setter opp Donnarumma som straffetaker. Så på den måten så skal vi rett og slett ikke klare å glemme å ta strafferen med keeperen. Altså, jeg blir sikkert overrasket hvis jeg klarer å glemme sånn, her hvorfor står keeperen, men da burde jeg klare å huske på at selvfølgelig, vi skal jo prøve å score på keeperen. Det er jo derfor vi har det. Så jeg tror egentlig i dagens episode skal vi spille 2 eller 3 kamper i seasons. Jeg er litt usikker, men en ting jeg skal gjøre før vi eventuelt starter er å gå på Futt sentral, og så skal vi se på daglige oppgaver som vi har. Ok, seier i sesong, det burde vi klare. Spansk hat-trick. Vi har jo noen spanske spillere, men det er vel ingen av dem som er veldig offensive spillere, så det skal godt gjøres å score hat-trick. Jeg så at noen av spillene mine var lav på kontrakter, så det er mulig at vi bruker noen kontrakter i dag. Kjøp en spillekontrakt, det kan vi fort klare, og markgruppe skår med et flatt hardt skudd med en hvilken som en spiller. Altså, det er love-driven, det skal vi klare å få til. Nå kom jeg på en ting som jeg faktisk skulle ha gjort tidligere, og det var å gjøre, altså spille den enspillekampen her. Det er ganske for så vidt fort gjort. Så det kan vi gjøre som det første. Jeg tror ikke jeg slenger med i videoen, men vi kan gjøre det. Og så spiller vi 2 kamper i seasons. Jeg tror vi faktisk starter med å spille en enspillerkamp. Jeg tror ikke jeg kommer til å ta med noe fra den kampen her. Vi bare tar og hopper det når kampen er ferdig, men yes, jeg tror vi egentlig bare tar og spiller den kampen her. Og så tror jeg vi spiller seasons også etterpå for å fullføre noen av oppdragene og sånn. Men yes, da tar vi bare og hopper til kampen er ferdig. Så der var kampen ferdig. Prøvde meg på et lite tjuvtriks, og det var å sette Saul som spiss. Men jeg klarte ikke å score mer enn 1 mål, men hvis jeg hadde da skårt 2 mål til, så hadde jeg jo selvfølgelig skårt hat-trick med en spansk spiller. Så da hadde jeg kommet til å klarte det, men jeg skårt bare 1 av, skal vi se hvor mange skudd jeg hadde, da hadde jeg 7 skudd, og jeg vet ikke, jeg hadde enorme muligheter, men jeg klarte ikke å score. Han gjør selvfølgelig ikke den beste avslutteren, han gjør ikke egentlig en spiss, men jeg tenkte jo jeg kanskje kunne ha tjent litt på å ha han som spiss da. Men vi fikk ikke fullført det, men vi fikk fullført den her, som da gir oss en sølvkontraktpakke. Ja, så fikk vi fullført hele den gruppa her, som gir oss en sølvbelønningspakke. Ja. Ok, sølvkontrakt og sølvbelønning, ja. Markgruper som vi fikk fullført, som gir oss en bronsespillepakke. Ok, den her tror jeg kan gjøre bare ved å sånn, da var den gjort. Og så, yes, da tar vi bare den, blandet kontraktpakke. Så kan vi kjøpe en kontrakt, det kan vi vel for så vidt gjøre ganske fort. Kjøpt, bam. Kontraktforlengelse. Da må vi legge på kontrakt på en spiller, og her har vi da 3 spillere som er uten kontrakter. Jeg tror vi gir, ja, det er det samme som vi gir til, vi skal gi til alle uansett. Vi bare tar en bronsekontrakt for now. Og da fikk vi fullført 2 sånne kontraktgreier. Herregud, nå fikk vi gjort mange. 150 coins der. Og 150 coins der. Den fikk vi fullført. 200 coins. Og den med 350 coins. Men da har vi faktisk noen packs som vi kan ta og åpne. Altså, det er bare sånn sølv- og bronsekontrakter og sånn. Så det er ikke sånn vanvittig interessant. Men det kan være greit for dere å se hva jeg eventuelt får. Og så får vi en sølvbelønningspakke. Det er vel både litt spillerkontrakt, klubbkort. Så har vi en sølvkontraktpakke. Det er vel bare sølvkontrakter. Det tar vi gledelig imot. Og så har vi en blandet kontraktpakke, der jeg håper at vi får en del gullkontrakter. 2 stykker. Og nå kommer jeg faktisk på en ting. Vi har ikke åpnet 7,5K-pakkene, ja. Det beklager jeg veldig for, folkens, for det skal startes hver episode med. Men jeg kom på noe i hvert fall, så vi tar i hvert fall å åpne den. Og hva kan vi få? Kan det være board? Det er det ikke. Og det er ikke rare heller. Så det er ikke sånn ekstremt bra pakke, men vi får jo litt
ikke så bra pakke, fru Blom. Altså, 5000 coins. Ja, takk. 5000 coins ifra en 7,5K-pakke, det klager vi ikke på. Sånn, da er vi klar. Vi går inn i første online-kamp, og la det bli en seier, ikke bare for oppgaven, men også for 8. divisjon, som er vår første kamp her i 8. Og her har vi da vår første... Icon, ja. Ja, ok. Ja, vi kan jo si at det er litt sånn kvalitetsforskjell på lagene da. Første muligheten hennes, den sitter i golden. Åh, wow. Er du helt seriøs nå? Oh, wow. Hvem er det der passningen til? Jeg spiller jo så mye bedre enn egentlig, se. Han gjør. Ja, han skal få ha én avslutning på mål, det er greit. Den går jo da tvellinger inn, så da teller jeg det som at det ikke er skudd på mål, men borte fra possession, altså det er bare for at den bare sentrer rundt sånn unødvendige passninger egentlig. Borte fra det, så pisser jeg egentlig på han. Jeg synes laget spiller bra i kampen der. Han må bare sette ballen i mål, og så har han vært heldig med én scoring, og det... Ah, det er irriterende. Jeg trykker på X for å sentre ballen ut. Jeg trykker på X for å sentre. Bro, det her er så bullshit. Jeg vet helt ærlig ikke hva jeg skal si oss. Altså, nå skal jeg faktisk ta og bare pause kampen. Han har én avslutning på mål. Én avslutning på mål. Og han har to mål. Nei, det her er bullshit også. Det her er bare latterlig. Glem det der da! Herregud, det der gidder jeg seriøst ikke en dritt av! Hva i svarte?! Å fy... Ja, der skal vi score, ja! Please, ikke noen sånn kick-off-glitch. Jeg er sjokkert over hvor bullshit den kampen her faktisk går an til å være. Det er helt utrolig! Hva er keeperen hans laget av? Beklager oss, dere får si hva dere vil om Rage min. Alt går hans vei. Alt går hans vei! Herregud, hvem kamp oss? Herre min juledag! Dette er mest latterlige kampen på FIFA 18 jeg har spilt. Jeg har ikke ord, rett og slett. Han vet at han får litt rønne sjanser på slutten her, men det er rett og slett bare for at jeg står på ultraoffensivt. Han har 4 avslutninger på mål, skårer 3. Altså, jeg vet det kom en patch på keeperen, som gjorde at keeperen var mye bedre. Det legger jeg merke til motstanderen. Men keeperen min er komplett elendig! Og hvis du ser hvor skuddene på banen kommer fra, se, samtlige av skuddene mine på mål er innenfor boks borte fra ett av dem. Så da får vi vår første tap i oppdrag FUT på en vanvittig kjip måte. Altså, har vi noe skulle ha tapt, så skulle jeg gjerne tapt mot en som var bedre enn meg. Men han er ikke bedre enn meg engang. Det beste vi eventuelt kan gjøre er bare å gå inn i en ny kamp, og så rett og slett ødelegge neste motstander. Altså, jeg kommer til å vise no mercy mot neste motstander også. Han skal faktisk sitte igjen og bare tenke etter kampen hva i alle verdens dager var det som traff meg. Det er den følelsen han kan sitte igjen med. Så, yes, vi går inn i siste kampen her nå, og som sagt, no mercy. Og motstander nummer 2 som vi skal knuse har vi her. Ikke så veldig imponerende lag. 87 i kjemi. Han skal ikke få lyst til å spille FIFA noe mer etter den kampen her mot meg. Ja, så jævlig bra at denne kampen legger da.
Det var 5 bar connection med motstanderen min. Yes, 1-0. Det legger vanvittig, så jeg tviler på det. Jeg kjente dere har skåret så veldig mange mål i kampen der, men vi tar i hvert fall ledelsen, og det er bra. Åh, det er jo håpløst! Vær så snill, jeg gidder ikke å spille den kampen her med så forbannet mye lag. Det går jo ikke. Det er jo umulig å få til noe angrep ut av det her. Hvis den kampen jeg ikke har legget, jeg føler meg så komfortabel på at jeg kommer til å slå den her så lett. Men når kampen legger, så blir det liksom håpløst spill for begge to. Og da blir det en jevn kamp plutselig. Det er sånn... Hva er sjansen? Når han plutselig får angrepet deg, så legger det ikke, og så... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg vet seriøst ikke hva jeg skal gjøre lenger. Jeg vet liksom ikke når jeg skal time passninger og skudd, når jeg skal springe til siden, for det er så uforutsigbart når det faktisk skal legge. Eller det legger jo hele tiden, altså jeg vet jo, men jeg vet aldri hvor lenge den varer. Åh, så må det legge akkurat her nå da! Please da, for faen! Åh, herregud, åh, herregud. Jeg har tatt skuddet mitt nå, jeg vet ikke hva som kjenner. Altså, keeperen min har gjort null redninger. Han har ikke gjort en eneste redning. Sluppet inn 2 mål. Han har 3 avslutninger, 3 på mål, 2 mål. Jeg er bare vanvittig irritert nå. Humøret mitt er på bånd. Beklager, jeg prøver så godt jeg kan, men det er litt vanskelig å gjøre noe med, da. Når... kampene er som de er. Og han ikke klarer å trykke fortsett. Så står det at det er 5 bar grønn connection med motstanderen min. Og så kommer jeg inn til det absolutt kaoset av en connection. Jep, alt går imot meg akkurat nå. Det er sånn helt legit. Jeg har et helvete for øyeblikket. Kan du i det minste spille vanlig og drit i å time waste det? Jeg gidder ikke mer. Jeg gidder ikke. Jeg klarer ikke det her. Jeg klarer ikke. Snakkes. Jeg er ferdig med episoden her. Jeg gidder ikke. Jeg er legit helt ferdig nå. Jeg blir ikke klok på det spillet her, ass. Jeg blir rett og slett ikke klok på det spillet her. When you try but you don't succeed. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Keeperen min gjør 2 redninger i hele kampen. Keeperen hans gjør 6 redninger. Etter 2 kamper i divisjon 8 har 2 tap. Jeg vet legit ikke hva mer jeg kan si, men hvis dere likte denne episoden her, gjerne sleng en like, så snakkes jeg igjen i neste episode, eller hva enda video jeg kommer til å gjøre. Ha det bra.